Yes. Du, kan ikke... Jeg tar sett I gang her, så skruer jeg gradvis opp lyden, og så kan du spille da-da-da-da, når du har det høyt nok. Denne! Så bra! Da det siste mix. Det det. Og nå tror jeg dette her, det jo passende vær også for akkurat det partiet vi holder på med. Nå tordner det og lyner utenfor, så det veldig spennende om veldig det slår ned. Hardware-messig, ja. For nå vi så nære, så da... Det ville vært synd å måtte begynne på nytt. Ja. Det hadde du. Men dette blir bra. Mm. Begge bra. Jeg tror jeg. Den der vokallinja til Åsa og Andreas helt på slutten av låta var med på durpartiet. Ja. Jeg synes den kul, altså. Ja. Ja, men den siste nå funker. Ja, jeg synes det har blitt veldig, veldig bra. Selv om vi var jo så glad I den der durknekken. Da slo lynet ned rett over huet her. Det ristet hele huset, så vi får ta en liten pause igjen. Ja. Vi ble redde, vi. Ja. Nå har det gitt seg, tror jeg. Skal vi ta sjansen igjen? Solen har kommet. Ja. Ok.